For de som ikke vet det, så er jo BSK Eldres, det er en gjeng unge menn over 40 år. Noen helt opp i over 90. Albert Christensens ærespris er en pris som må deles ut av Eldres. Og det er en ærespris som deles ut til den junior i BSK som gjennom kalenderåret, altså gjennom last i 2012, som har utført den største idrettsbragden som nesten er å gjøre, eller på en måte har gjort seg fortjent til utmerkelsen. Det er altså ikke lagidrett, men det er en enkeltøver som kan få denne prisen. For 2012 så går æresprisen til Philip Sjøen på hopp. Som vi hørte Henning var innom før i dag, så har han fantastiske idrettslige prestasjoner, selv om det er en ung mann. VM i Tyrkia, to utøvelser der, for å si sånn. Plass nummer 9 i NM og så videre. Han har nå dessverre i 2013 hatt en liten skade, bare et lite uhell. Men da har sånn sett da ikke hatt noe, eller fravær fra konkurranser nå i 2013, er blitt nærmere for fortalt. Han satser virkelig på idretten sin. Han skal bli best, er vel nærmest et motto, og det er sånn vi liker. Så det er da en glede for meg, på vegne av BSK Eldres, å gi da han et gavekort. Og det er faktisk på 5000 kroner til utstyr, og så en symbol på hans idrettsinnsats fra 2012. Til årets junior- og ringårspris. Nei, jeg skulle ikke... Nei, hun skulle ikke si det. Men for å si sånn, de får fortsette. Ta sats, kast opp ut i V-stil. Philip Sjøen, du er også den heldige vinner av ringårspris.